Så tenkte jeg at Geir, det vi har tenkt å gjøre nå jo at dere skal ha lik linje som vi gjorde med NHO og LO tidligere I dag. At dere skal først få lov til å si litt grann hver og en av dere, og så tar vi en liten samtale etterpå. Så vi kunne starte med Geir, som byråd for arbeid I Oslo kommune. Og da kan jo Kristel så vi kan sette oss ned her og lytte litt og høre hva han har på å komme med. Ja. Ja, si det. Takk for invitasjonen. Jeg forstår at omtrent sånn 10 minutters tid. Sånn ja, liten ikke mer I hvert fall. Nei, da skal jeg maks snakke 10 minutters tid. Jeg jo da byråd for næring, eierskap og mangfold I Oslo kommune. Og har jo da også et ansvar selvfølgelig for at Oslo kommune en god arbeidsgiver. Oslo kommune har 52 000 ansatte. Og jeg kan med en gang si, og det litt I tråd med det Arne også sier, vi vet selvfølgelig ikke hvor mange av de som har nedsatt funksjonsevne skulle bare mangle. Det har folk fra tid til annen, så mange jobber I Oslo kommune med nedsatt funksjonsevne uten at de registrert hos oss. Når det sagt, så skal jeg si litt om de tiltakene som vi har, og så skal jeg adressere noen hovedutfordringer, for Oslo kommune kan definitivt bli bedre på dette feltet, selvfølgelig vi også. Som Arne sa, så det jo sannsynligvis det målet I avtalen, delmål 2, som har stått mest stille de siste 10 årene, tror jeg alle enige om. Og så tror jeg alle enige om at alle har gode intensjoner. Alle ønsker at de som ønsker å jobbe og har mulighet til å jobbe, skal få en jobb. Men hvorfor lykkes man ikke når det gjelder mennesker med nedsatt funksjonsevne? Og det kommer jeg litt tilbake til. Jeg tror det flere årsaker selvfølgelig. Og I og med at jeg føler at jeg blant gode venner, så kommer jeg til å være litt sånn frimodig. Kanskje ikke jeg enig I alt jeg sier, det skulle bare mangle. Men jeg kommer likevel til å si det. Men først litt om Oslo kommune. Vi har representanten som sitter her, noe som heter mentorordning. Hvor vi veldig tydelige på at mennesker med nedsatt funksjonsevne som har kunnskap som Oslo kommune har behov for, og har nedsatt funksjonsevne, de blir ønsket spesielt velkommen I en mentorordning for å jobbe I Oslo kommune, for å loses inn I kommunen vår som arbeidstaker. Og det hadde vi en evaluering på, det var 2-3 dager siden vi var sammen, og sterke historier og gode historier fra mennesker som da har kommet inn I arbeidslivet gjennom denne mentorordningen. Jeg husker spesielt, det var en som jeg nå traff I dag faktisk, som jobber som kommunikasjonskonsulent i en av avdelingene våre som fortalte hvor viktig denne mentorordningen var for å komme inn I arbeidslivet. Nå en helt ordinært ansatt I Oslo kommune som kommunikasjonskonsulent. Det et tiltak, og jeg tror faktisk vi trenger noen tiltak ved siden av at man selvfølgelig ikke skal ha fordommer og den type ting når man på intervju. Men så har vi også, og der tror jeg Arne og jeg skiller litt lag, for vi har også I min avdeling 10 arbeidsmarkedsbedrifter. 10 stykker. Vi har samlet alle sammen I min avdeling for å, ikke for at jeg noe flinkere enn andre, men for å samle det I en avdeling slik at vi har kompetanse til å utvikle disse arbeidsmarkedsbedriftene best mulig. For det jo slik, sånn som jeg tenker, at også med mennesker med nedsatt funksjonsevne så det store variabler. Altså du har forskere og professorer, jurister og ingeniører som har nedsatt funksjonsevne. Og så har du psykisk utviklingshemmede og andre som trenger et varig og tilrettelagt og godt arbeidsmiljø. Og de skal også inn I arbeid. Og det samme med skole, tenker jeg. Selvfølgelig det et mål at aller fleste skal gå I en vanlig klasse. Men for noen så trenger man varige tilrettelagte, kanskje med behandling og spesiell oppfølging, og kanskje da en tilrettelagt klasse, eller til og med et nettverk som for eksempel Briskeby skolekompetansesenter, kan være fornuftig. Så jeg tror ikke at det riktig at man tenker at alle mennesker med nedsatt funksjonsevne like. Selvfølgelig ikke det. Jeg kan bare gå til å se til min egen familie. Der har jeg en jente som har Morkio. Hun ønsker å bli artdirektør og flytter nå til New York for å bli det. Og det tror jeg kanskje hun greier. Kjempebra. Jeg håper hun får jobb I Oslo kommune eller et annet sted når hun ferdig. Og så hadde jeg en annen jente som hadde helt andre behov for å få en verdig hverdag.
Hennes menneskeverd og hennes menneskerettigheter handlet ikke om å sitte i en vanlig klasse og være en maskott. For hun hadde ikke kompetanse, hadde ikke mulighet til å lære seg det som andre i den klassen kunne. Hennes kompetanse, hennes menneskeverd og hennes menneskerettigheter ble tatt vare i en tilrettelagt klasse, hvor spesialpedagoger og andre med spesiell kunnskap kunne løfte henne opp til å bli den beste utgaven av seg selv. Så vi skal ikke falle i den grøften og tenke at menneskeretter handler om at vi skal behandle hverandre likt hele tiden. Vi skal ha respekt for hverandre, men vi er forskjellige, og vi trenger å bli behandlet også forskjellig. Derfor tenker jeg at arbeidsmarkedsbedriftene i Oslo kommune er viktige, og det vi har satt i gang et arbeid rundt er jo å styrke de. Jeg reiser nå rundt og besøker alle sammen, for jeg vet det mange mennesker, blant annet mennesker med psykisk utviklingshemming, som ønsker å jobbe, som står i kø. Og det synes jeg er litt trist. Nå skal jeg avslutte, men også adressere hvorfor får vi ikke flere i arbeid? Alle vil, men vi får det ikke ordentlig til. Jeg vet at NAV jobber bra, og jobber nytt med dette nå, men igjen. Og jeg tror det er liksom tre hovedgrunner, og dette er ikke noe jeg tror det er nok så enig blant forskerne. Og det handler om holdninger, akkurat som Arne sa. Og så handler det om kunnskap. Kunnskap i NAV om mulighetene. Tenk bare på den teknologiske utviklingen som vi står oppe i nå. Det er hvordan teknologi kan hjelpe hørselhemmede, synshemmede. Ja, mennesker som sitter i rullestol, det er en helt annen hverdag nå enn bare for 5 år siden. Til å fungere i et arbeidsliv. Kunnskap. Den kunnskapen trenger NAV, men den kunnskapen trenger vi også. Jeg sier vi. Den trenger vi også. Dere må også ha den kunnskapen om hva slags type nye, hva skal vi si, hjelpemidler finnes der som gjør at man er adekvat og har adekvat kunnskap i arbeidslivet. Jeg møtte i går, eller var det dagen går litt i ett, 3-4 dager siden, en annen gruppe som sliter litt med å komme i arbeidslivet, og det er mennesker fra andre kulturer, eller altså innvandrere. Og jeg møtte en stor gruppe, det var 250 mennesker, og de hadde samlet seg noe som heter MAK. Ikke et MAK-verk, altså, men MAK. M-A-K. Mangfold, arbeid, kompetanse, står MAK for. Og det de hadde funnet ut er at vi er usynlige, sa de, ikke sant? Vi står der en i en og kanskje klager litt på at vi ikke får jobb. Men hva er det som gjør at folk får jobb? De aller fleste jobben jeg har fått, det har jeg fått gjennom mitt nettverk. Selvfølgelig kompetanse, men også nettverk. Og jo lenger man er ute av arbeidslivet, jo mindre blir det nettverket. Så min oppfordring til flotte organisasjoner som Handicapforbundet og den type ting, det er jo å være med å skape et nettverk. Når jeg jobbet som jurist, så forsøkte vi å ansette jurister som hadde nedsatt funksjonsevne. Vi fant dem ikke. Jeg fant ingen av dere. Jeg hadde en inne, han var kjempeflink, og etter det så fant jeg ikke noen flere. Jeg ringte rundt, spurte i NAV, spurte overalt. Vi fant dem ikke. De er der. Jeg vet det. Men ikke sant, det er litt opp til dere også, samle seg i nettverk, bygge kompetanse, fortelle kompetanse, og nettverk skaper flere nettverk. Det er sånn man får jobb, det tror jeg man må bli flinkere til. Så man må ikke bare sette liksom adressen mot regjeringen eller mot kommunen, man må også tenke hvordan kan vi bli adekvate. For det er masse kunnskap og kompetanse som man trenger. Og vi i kommunen, vi må bli flinkere, selvfølgelig må vi det. Jeg har snakket med alle informasjonsansvarlige i kommunen vår i dag, og jeg har snakket om holdninger. Og da skal jeg avslutte med å stille deg et spørsmål. Det er et litt retorisk spørsmål, men jeg stiller deg likevel. Alle som kan løfte deg hånd. Hvor mange tror at jeg ikke har fått en jobb på grunn av at jeg har blitt vurdert til å ha nedsatt arbeidsevne? Er det ingen som kan løfte hendene her? Ingen som tror det. Nei, ikke sant? Men det har jeg. Jeg husker veldig godt over den følelsen var. Jeg søkte en jobb, det var en lederstilling. Var det første gang intervju, annen gang intervju, tredje gang intervju. Da begynte jeg å snakke om lønn og alt mulig rart. Og så fortalte jeg litt sånn frimodig at jeg har en stor familie og 2 barn var funksjonshemma. Og med en gang det kom opp på bordet, så ble det spørsmålet, ja, hvordan greier du hverdagen da? Hvordan går dette da? Hva med liksom, kan du jobbe over tid da? Jeg prøvde å fortelle at jeg hadde Oluba, vi hadde personlig assistanse og så videre, så dette skal gå. Men fokuset ble, hei, er det deg, Torstein? Nei, jeg har ikke sett det. Fokuset ble helt annerledes, med en gang. Og jeg ble ansett, nei, han kan ikke være leder, for han har da funksjonshemmede i familien, så arbeidsevnen må være redusert. Ganske merkelig holdning, og merkelig å på en måte føle det selv også.
Men ta Torstein da, hvis jeg får lov, Torstein. Jeg har aldri møtt noen som har større arbeidsglede og evne enn deg. Politiker, Senterparti, styreleder, reiser jorda rundt, foredragsholder. Bare prøv å holde det tempo. Prøv å holde det tempo. Jeg har tro på at vi skal få det til, men jeg tror vi må, som NAV-direktøren, jeg har hørt henne før, så jeg vet hva hun har sagt, tror jeg, tenker, og jeg tror også regjeringen tenker veldig, veldig riktig på dette. Vi må jobbe med holdninger. Dere, jeg sier dere da, må bli flinkere til å søke nettverk, være på tilbudssida, og så må vi ha kunnskap om all den teknologien som nå ligger der, slik at det blir lettere å arbeide hjemmefra og alt mulig som nå er helt andre muligheter enn før. Og ikke minst hjelpemidler som er mye bedre. Men da gir meg, da tror jeg har brukt 10 minutter. Takk skal du ha. Applaus. Slå deg ned, så skal jeg bare sette på PowerPointen her til Kristel. Kristel, du er statssekretær i Arbeidsdepartementet. Har du vært det lenge nå? Nei. Nei. Men det er ikke noe hinder. Nei. Se om han er på mute. Kanskje? Jeg gjør meg dårlig på mute. Nå da? Der, vet du. Ok. Wow. Sånn. Tusen takk for invitasjonen. Nei, jeg har ikke vært så veldig lenge i regjeringen. Egentlig ikke lenger enn fra januar. Og før det så var jeg fylkesmann. Og før det igjen så var jeg regiondirektør for NHO, og før det igjen så var jeg fagforeningsleder. Så egentlig så er jeg trepartssamarbeid i en annen samme person, for jeg har sittet på alle sider av bordet. Men det gir meg også en ganske unik erfaring i forhold til å snakke om det her fagfeltet her, for jeg har både vært personaldirektør på fabrikker, jeg har fremforhandlet de tre første IA-avtalene, og jeg vet også hvilke utfordringer det var når delmål 2 kom inn. For det er sånn, Arne, at det er ofte veldig vanskelig for partene i et arbeidsliv å ta et veldig stort og tungt ansvar for de som står utenfor. Man kan jobbe med det holdningsmessig, men det er en utfordring, og derfor så var partene også i utgangspunktet varsomme med å ha ambisiøse mål. Men det skal sies at det er ganske tydelig, og det er enda tydeligere i den siste IA-avtalen hvor viktig delmål 2 er, og hva vi skal gjøre for det. Når man drar ut fra et departement for å snakke om funksjonshemmedes plass i arbeidsmarkedet, så får man noe med seg litt grann. Nå skal jeg frese igjennom, for jeg tror det er viktigere at vi får tid til å prate litt sammen. Men jeg skal prøve å si noe om dette her. Trenger ikke å lese, for det kommer. Sånn. Dette her tror jeg er det aller, aller viktigste for oss som samfunn og for dere som individer. Før oljeprisen falt til 40 dollar fatet, når den var 150 dollar fatet, så pleide vi å si at humankapitalen, altså de arbeidstimene hver og en står for, er 6 ganger så verdifull som den oljen som vi har på bunnen av havet. Og arbeid er jo viktig sånn for at velferdsgoder og for at samfunnet skal fungere godt, men det er minst like viktig for at vi blir sett, for at vi får lov til å bidra, for at vi får lov til å realisere oss selv, og fordi at vi vil være en del av et fellesskap som individer. Og det er jo derfor det er viktig å snakke om disse tingene. Men jeg har lyst å si litt grann om det norske arbeidsmarkedet. Jeg sa det faktisk på, jeg var i dag på et møte med alle de andre statssekretærene, hvor man liksom snakket om regjeringens politikk for å skape nye arbeidsplasser og omstille Norge og så videre. Og de hadde masse bilder av store bedrifter og så videre, og så måtte jeg rekke opp hånden og så si at vi må ikke glemme at 90% av bedriftene i Norge har under 20 ansatte. Vi må ikke glemme hvilken næringsstruktur vi prøver å nærme oss. Og jeg vet at store bedrifter som Telenor og Statoil og IKEA er kjempeflinke i forhold til også funksjonshemmede og arbeid. Men det er ikke like lett for rørleggerbedriften på hjørnet med 10 ansatte å gjøre det samme. Og det er flest av de. Det er egentlig ganske viktig å huske. I tillegg til det, så er arbeidskraft i Norge veldig dyr.
ikke alle som enige med meg, for det mange som mener at timeprisen burde vært enda høyere, men i utgangspunktet så arbeidskraften i Norge ganske dyr. Det betyr en ting. Det betyr at hver arbeidstime man bruker i arbeidslivet skal ha ganske høy grad av kompetanse i den tjenesten man leverer, eller ha ganske høy produktivitet. Det tror jeg også er en barriere som møter organisasjoner og mennesker med nedsatt funksjonsevne. Kravene til effektivitet, produktivitet er høyt i Norge som et resultat av at vi har dyr arbeidskraft. I tillegg så tenker jeg, og det var Geir Lippestad innom, så har vi bare i løpet av i fjor høst fått 40 000 nye landsmenn. Nå er det ikke sikkert at alle får bli, men vi vet at nesten 7 av 10 av de har en rett til å bli i Norge. Og de kommer også til å skulle inn på et arbeidsmarked. Jeg satt som leder når jeg var regiondirektør for NHO, så var jeg så heldig å sitte i IA-rådene både i Hedmark og Oppland. Og vi gjorde en holdningsundersøkelse blant bedriftene i Innlandet på dette med liksom holdninger til å integrere mennesker med nedsatt funksjonsevne og det med fremmedspråklige eller fremmedkulturelle personer. Og vet dere hva? Det er nedslående, men arbeidsgiver i Innlandet, jeg tror ikke de er hverken verre eller bedre enn andre. De synes det var like vanskelig å ta inn en fremmedspråklig som en med rullestol. De havna liksom der hvor motstand mot å ta inn var størst. Det bare reflekterer en holdning der ute i et arbeidsliv. Og så har jeg denne kurven her med meg, som jeg ikke vet om jeg skal være glad for eller lei meg for. Det denne kurven sier er at andelen sysselsatte med funksjonshemming i arbeidslivet, den følger for så vidt konjunkturen i arbeidsmarkedet, men den er konstant og den er utrolig stabil over tid. Det er omtrent halvparten, altså i forhold til å ha en nedsatt funksjonsevne, i forhold til, altså det er ca. 74-75% av befolkningen for øvrig som er i arbeidslivet, og for funksjonshemmede så er det omtrent halvparten av det. Og den er stabil, og den er stabil egentlig uavhengig av hvilke virkemidler vi kommer med. Og det er litt av det som både Lippestad var inne om, og også Arve Lein. Så denne kurven her er stabil, og så kan man si at ja, men vi har hatt noen utfordringer i arbeidslivet, så det er jo bra at den holder seg da, og ikke dipper ganske sterkere, men vi har jo en ambisjon om at den skal gå opp. Og vi har ratifisert FN-konvensjonen, og regjeringen følger opp det arbeidet, vi følger opp jobbstrategien. Flere i arbeid, færre på stønad. Og hvis du tenker på at dere ser der, vi har regjeringen jobber langs 4 akser. Vi skal komme med tiltak for å bekjempe da denne kostnadsbarrieren. Ikke sant? At det finnes tilskudd for bedrifter som kan søke på i forhold til å få tilrettelagt, og for arbeidsreiser og utdanningsreiser. Vi har lønnstilskudd i forhold til å bekjempe for så vidt denne produktivitetsbarrieren som jeg var inne om. Vi har tiltak for å bekjempe diskriminering. Der går jo alt fra trainee-ordninger og alle andre elementer, gode intensjoner inn. Og vi prøver også å bekjempe holdninger i forhold til dette her med informasjon og holdningsbarrierer i det ordinære arbeidsliv. Det gjør vi både gjennom det IA-arbeidet vi gjør, men ikke minst også med at vi ønsker at mer og mer av de virkemidlene som vi bruker skal være generelle, og de skal være breie, og de skal rette seg mot det ordinære arbeidslivet, og ikke skreddersømme. Så er det jo da på en måte disse spørsmålene som står igjen, tenker jeg. Ja, arbeidskraft skal tas i bruk, til beste for den enkelte og for fellesskapet. Og vi jobber iherdig etter jobbstrategien, og vi styrker også de virkemidlene vi har. Og så ser vi ikke noe effekt av det. Og da er egentlig mitt spørsmål til dere, er liksom, hva er det vi ikke gjør? Eller hva er det vi kan gjøre i fellesskap?
Og jeg tror også, for å svare litt ut til det jeg ble utfordret på i forhold til NAV-meldingen. NAV-meldingen prøver i best mulig grad å dreie virkemiddelbruken slik at NAV i større grad kan finne det riktige tiltaket for den riktige brukeren og ikke følge nødvendigvis tellekantene til Finansdepartementet i forhold til hvilke tiltak som man har igjen på budsjettet, i forhold til hvilke tiltak som faktisk den personen trenger. Men da har jeg lyst til å spille igjen ballen til, over til dere. Da kan det ikke være sånn. For dere er med på å findele de tiltaksmarkene, for hver gang dere opplever at det er en liten ting som ikke stemmer, og du skulle gjerne hatt et virkemiddel der, så springer man på Stortinget, og så er det en eller annen flink stortingspolitiker som griper fatt i den tingen, og så løfter de det inn i statsbudsjettet, og så får vi et tiltak til akkurat den lille biten med den avsetningen, og så begynner vi å findele de sekkene igjen. Da mister vi handlingsrommet igjen ute på det enkelte NAV-kontor. Så vi har en utfordring der, og så har jeg også lyst til å si i forhold til dette med VTA. Ja, vi har sagt at vi skal ikke overflytte VTA til kommunen før vi har gjort forsøk. Og en av grunnene som vi er veldig opptatt av, det er nemlig A-en. Det skal være arbeid. Det skal ikke være oppholdsrom med kaffedrikking og vafler i utgangspunktet. Det skal være arbeid, og det tror jeg Geir er veldig enig med meg. Det er viktig å holde i den A-en. Samtidig så ser vi nå, og det er litt sånn spark til kommunen, vi ser at veldig mange av de VTA-plassene som er i dag, en økende andel av de er unge mennesker med psykiske utfordringer som har. Det er ikke de tradisjonelle gruppene. Og de burde egentlig ha gått med et annet tiltak. Og det tiltaket heter kvalifiseringsprogrammet, som kommunen har ansvar for. Men VTA-plassene betaler staten. Og en måte å få kommunale budsjettet til å gå på, det er å prøve å få flest mulig over på de tiltakene som staten betaler, sånn at vi slipper å betale det i kommunen. Så dette her er en litt sånn utfordring, så det kan være spennende å se på det forsøket når kommunen faktisk får ansvar for både kvalifiseringsprogrammet og VTA-en. Så kan det hende at man er mer opptatt av å finne det riktige virkemidlet for den personen enn hvem det er som finansierer tiltaket. Så det er en ting som blir spennende å se når vi gjør disse forsøkene med VTA. Da stopper jeg der. Tusen takk. Kom her. Ja, applaus, applaus. Ja, tusen takk for to innledninger. Det er jo, altså, man kan være uenig om mye, men man kan også være enig om veldig, veldig mye her. Og noe av det som, altså, det vi har snakket om mye i dag før dere kom, er jo, altså, hvilke tiltak er det som skal til? Og vi har hatt NAV, og vi har hatt LO, NHO, og det er veldig mye fine ord som kommer her, men liksom, når vi til syvende og sist er der i det praktiske da, når det er en funksjonshemmet som faktisk søker jobb, kommer ikke ut inn på arbeidsmarkedet, altså hvilke tiltak er det som på en måte, hva tenker dere regjeringen om, hvilke tiltak er det som faktisk fungerer? Altså, jeg er jo helt sikker på at tiltak som dette med å være med på lønnstilskudd, altså sørge for å la oss si det sånn, alt som reduserer arbeidsgiver i ansvarsfølelsen risiko er bra i forhold til å klare å få overbevist arbeidsgivere. Og veldig ofte så er arbeidsgiver akkurat som folk flest, de er litt engstelige for ting de ikke kjenner til. Men veldig ofte så er den erfaringen når de får en person med en funksjonshemning inn i arbeidslivet, ser at dette fungerer, så var det jo ikke så farlig og så veldig komplisert allikevel. Men risikerer man å få et A- og B-lag hvis man har den type som tilskuddsordning som du sier her? Nei, altså jeg tror at det ofte må til i, og det gjelder ikke bare, det kan gjelde like så mye en flyktning som snakker dårlig norsk, som en rullestolbruker, for å si det sånn, for å dra opp to spiller. Men det jeg tror er litt av utfordringen, og som jeg egentlig nesten spør om, det er, det å matche et arbeidsmarked med de menneskene, at de finner hverandre, det tror jeg er en stor utfordring. Så ser jeg litt på Torstein nå, for jeg husker at jeg leste Torstein når du flyttet til Trondheim.
ikke sant, så tenker jeg at hvis man må ha den samme kampen, hvis man flytter kommune, om man har rett til hjelpemidler og den type ting, så skjønner jeg at man vegrer på å flytte seg, men det kan hende at den arbeidsplassen du har på utkikk etter ikke er nødvendigvis akkurat i den kommunen du bor. Så hvordan får vi til den mobiliteten? Ja, for det første så tror jeg at man ikke må flytte hjelpemiddelordningen over på kommunenivå, da. Mm. Ja, mm. Ikke sant? Er du enig i det? Nei, altså, nå ser vi jo på det. Altså, hele hjelpemiddelordningen. Ja. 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 Men det er jo noe med dette med kortvarig og langvarig og litt sånn. Men, mm. men noen av disse ordningene er jo greie, for det er jo statlige ytelser. Mm. Men det at kommunen på en måte også... For så vidt så ligger det jo i kommunens handlingsrom at de skal gjøre en vurdering i forhold til hva de har råd til og hva det er. Så det er et viktig kommunalt handlingsrom. Men jeg tror det skaper en viss utrygghet mm. i forhold til å flytte på seg. Men Geir, du er sjef for kanskje en av landets, du er kanskje en av landets største arbeidsgivere. Du har, i dag så har du en traineeordning som Handicapforbundet i Oslo faktisk har gitt hedersprisen vår til. For den er utrolig fin og bra. Samtidig så er det 13 personer ja. Det snakker om. Er det nok? Nei da, det er ikke nok. Men erfaringene som man har hatt av det prosjektet så langt, de er viktige. Hva som fungerer og hva som ikke fungerer. Og igjen, noe som man har stilt seg spørsmålstegn rundt, er at det har også vært vanskelig å finne folk. Mm. Slett. Mm. Hvorfor tror du det? Nei, altså, det er jo... Du sa jo selv at du var leite en gang i tiden. Ja. Nei, altså, det er vanskelig for meg å definere. Mm. Men det handler om, tror jeg, liksom at skal man inn på et arbeidsmarked, så må man, og dette vet dere mye om selvfølgelig, være aktive og bruke nettverkene, så også arbeidsgiver blir kjent med hva slags kompetanse som er der ute, fordi at vi kan snakke om støtteordninger til vi blir gamle og skala. Det er ikke noe mer igjen på toppen sin. Ja. Ja. Men ikke sant? Arbeidslivet handler om at man må ha kompetanse, rett og slett. I hvert fall hvis man snakker om et ordinært arbeidsliv, sånn som Arne, hvor sitter du Arne? Der snakker om, da er det kompetanse. Mm. Og det er klart at, og selvfølgelig dette med holdning ligger der også, at man må gjennom en glassvegg antagelig, fordi man sitter i rullestol, så tror kanskje folk ikke at man har kompetanse, så det er selvfølgelig også dette med holdning, men kompetanse må man ha. Og der er jo disse traineeordningene fine ved at man kan ved siden av teoretisk kompetanse, løfte arbeidskompetanse, for mange har vært utenfor arbeidslivet en stund, kanskje mange har ikke vært i arbeidslivet også. Lærlingeordninger var det jo et fint innslag på, var det NRK i går eller foregårs. Der ligger også et stort handlingsrom, for det er veldig få både kommunale bedrifter, jeg må snakke om min egen syke mor, og statlige bedrifter, som bruker lærlingeordninger. Tenk deg, det er en måte å øke kompetansen på. Mm. Og det er klart, der kunne man jo også lage egne, og jeg tror det altså at vi må liksom da positivt diskriminere funksjonshemmede. Jeg tror det, jeg tror på det, Arne. For å få man inn i læringsordninger og inn i kompetanseordninger, sånn som vi gjør i Oslo kommune, da, at vi ønsker, altså det er, man skal kompetanse, og så er det et kvalitetsstempel at man har en nedsatt funksjonshemmede, det er som inngangsbilletten. Jeg tror at noen ganger så må man gjøre det, og så er jo neste steg at man er ute i det ordinære arbeidslivet, men da har man den kompetansen og kanskje skaffer seg det nettverket, vist at man fungerer godt. Og det tror jeg. Men litt mer konkret da, hva vil du som byråd for arbeid gjøre for at flere funksjonshemmede får arbeid i Oslo kommune? Nei, det er kunnskap. Altså det er å heve kunnskapsnivået i alle etater og avdelinger, og være veldig tydelig på at byrådet ønsker et mangfold i Oslo kommune. Vi er en varm, grønn, rettferdig by, ikke sant? Og det handler om også at vi skal ha hele byen inn i arbeidslivet, altså et spekter av byen inn i arbeidslivet. Så det skal vi være tydelige på. Og så må vi ha tiltak. Mm. Hvilke tiltak? Ja, jeg tenker jo, uten at jeg skal sitte og love over bordet sånn med den mentorordningen, kom igjen, så er det et godt tiltak. Det er jo noe som må utvides, tenker jeg. Det er jo helt suverent tiltak. Og så attføringsbedriftene, eller de varig tilrettelagte arbeidsplassene. Jeg kjenner meg ikke helt enig i at i hvert fall ikke Oslo kommune har noen salderingspost på hvem som skal inn dit. For det vi har som mål er at folk skal bruke
våre attføringsbedrifter også som mellomstasjon for å bygge kompetanse for å komme til ordinære arbeidsliv. Og det skjer ganske ofte at man får til det, men da må vi jobbe bedre med de, og vi må ha flere plasser. Så det er ting som jeg nå har begynt å arbeide med for å sette meg inn i hva vi kan gjøre. Men altså, jeg tror allikevel at de to viktigste rådene er at vi må ha kunnskap ut hos de som ansetter i etatene og i de forskjellige systemene våre om mulighetene som ligger der. Mennesker tror for eksempel at blinde ikke kan skrive på data, ikke sant? Det finnes jo tekniske hjelpemidler som er helt, altså datamaskinen prater jo til en blind person, og det er jo faktisk fryktelig enkelt for andre også. Så blinde kan jo jobbe akkurat som alle andre, om du er døv, om du sitter i rullestol, spiller ingen rolle, det er kompetansene kommer an. Og så tror jeg du må spre dine holdninger og dine tanker om dette her videre, ut i alle kommunens etater og foretak og så videre. Jeg skriker om det hver dag. Ja, det er bra! Men Kristel, vi har jo fått en forskningsrapport tidligere i dag, men en annen fra 2012, samfunnsøkonomisk analyse av økt sysselsetting av personer med nedsatt funksjonsevne. Den kom i 2012, og den rapporten sier at en økning på 5% i sysselsetting blant funksjonshemmede, det vil føre til en samfunnsøkonomisk gevinst på 13 milliarder over 10 år. Det er mye tall, det er mye penger. Det er veldig mye penger. Og da tenker jeg litt sånn, og på tvers, altså, nå har du den regjeringen som er nå, og du har den tidligere regjeringen. Hvis vi ser litt en av de tingene som vi har snakket om før i dag, IA-avtalen, del 2, ikke sant? Der står det bom stille. Bom stille. Hvorfor gjør det det? Nei, og det er jo litt av den utfordringen jeg sier, at det er jo urovekkende stabilt uansett, og det er egentlig uansett hvor mye penger vi putter inn. Ikke sant? Så står det fremstille. Men bommer på tiltakene, hvor er det vi bommer? Hva er det vi ikke klarer? Det må man jo nesten spørre dere om. Hvor er det vi bommer? Fordi at vi legger til rette, og vi har arbeidsutdanningsreise, vi har tilskudd, vi driver med en del holdningsarbeid. Men vi så tror jeg at Geir er inne på noe, det der med lærlingordningen som kom i går, så er det jo ikke sånn at kommune og stat er spesielt flinke til å ta inn lærlinger. Og vi er heller ikke spesielt flinke til å ta inn flyktninger og drive med norsktrening, og vi er heller ikke spesielt flinke til å ta inn funksjonshemmede. Og litt som jeg sier, at vi kan ikke basere oss på at det er et privat næringsliv som skal løse hele denne floken, for som jeg sa, der er bedriften stort sett med 20 ansatte eller færre. Og det er utfordrende, den der daglige lederen som sitter og leder den bedriften, han er både regnskapsfører og daglig leder, og antageligvis jobber direkte inn i bedriften for å tjene penger. Og så skal han i tillegg ha lærlinger, så skal han i tillegg tilrettelegge for de pensjonistene som har lyst til å jobbe delvis som pensjonister og delvis på arbeid, så skal han tilrettelegge for de sykemeldte, og så skal han ha arbeidstrening for en flyktning, og så skal han ha en funksjonshemmet. Ikke sant? Det der, alle de oppgavene som vi har lyst til å putte inn i det arbeidslivet, for at de skal løse, det er litt urealistisk å tro at den der bedriften på hjørnet klarer å gjøre det. Rett og slett. Geir? Jeg har et svar, jeg. Jeg får høre. Og det er ikke noe partipolitisk svar. Men det er, jeg tror det er et svar alle er enige om, og så er det selvfølgelig ikke så lett å gjennomføre. Men vi må jo selvfølgelig begynne i skolen. Altså egentlig må vi begynne i barnehagen, men la ta skolen som et eksempel. For at vi snakker om at kompetanse, man må ha adekvat kompetanse, og så sier man, ja, men har funksjonshemmede kompetansen som trengs da? Og så har man kanskje ikke det. Og så er spørsmålet hvorfor. Og da må vi jo se hvilke muligheter har mennesker med nedsatt funksjonsevne i Skole-Norge i dag. I utgangspunktet så er det jo bra, man er selvfølgelig velkommen til enhver skole, men hører dårlig, så er det altså svært ofte slik at du sitter i klassen og ikke hører noe. Telleslinga er ikke der, eller virker ikke. Ser du dårlig, så er det vanskelig å orientere seg rundt på skolen. Det er store mangler i universell utforming. Jeg sitter i en rullestol, så vet alle dere som sitter i rullestol at det er ganske begrenset hvordan man kan komme frem. Og hvis du skal videre på universitetet, så blir det i hvert fall vanskelig å følge en forelesning eller å følge et ordinært løp, for det er ikke tilrettelagt for at vi er et mangfoldig samfunn. Det må vi bli flinkere på. Ta for eksempel min 19-åring nå da, som får drosjet til fra skolen. Det er jo bra, fantastisk. Men det er sånn samkjøring man har begynt med, ikke sant? Så når hun
reiser fra skolen klokken tre, så han hjemme sånn ved 5:30, ja. For du kjører mange rundt, ikke sant? Hun utslitt. Bare turen hjem. Man sparer litt penger på det. Over men dette jo ditt byråd sitt ansvar. Nei, det ikke det. Nei. Det noen, andre som noen andre som betaler for det. Betaler, ja. Men jeg tar ikke som partipolitikk, for dette noe liksom, vi må bare løfte som en diskusjon. Ja. At universell utforming, loven om universell utforming har jo alle kjempet for, men nå det liksom, trenger vi det da, ikke sant? Ja. Skal du studere i Trondheim eller studere i Oslo, så er det vanskelig å finne en leilighet hvor du kommer opp med. Det er ikke alle leiligheter hvor du kommer opp med en elektrisk rullestol. Så det at det universell utformet, transportmidlene er universelt utformet, at samfunnet er universelt utformet, at skolene og universitetene underviser og er utformet på en slik måte at alle kan delta, da ville mye vært gjort. Men vi er jo langt unna der. Altså. Men må du spørre da, hva kommer byrådet til å gjøre da, nettopp for å sørge for mer universell utforming av for eksempel hovedstaden? Ja. Ta for eksempel kollektivtrafikken da, ikke sant? Skal man til studiestedet, skal man gå på Blindern? Ja. Men nå er det å bruke T-banen til Blindern for eksempel. Altså, hva kommer dere til å gjøre? Er dere sultne nok, Geir? Vi er skikkelig sultne. Jeg tror jeg har gått ned 5 kilo siden jeg startet som byråd. Så jeg er jo sultne hver eneste. Nei, men altså, ta for eksempel det som jeg har fått mye kjeft for da. Vi får jo kjeft om mye rart, både biler og at man er litt høy på pæra og denne bilfri byen. Men altså, ta bilfri by, eller bilfritt byliv som vi snakker om. Det vi da er veldig opptatt med, eller bilfritt byliv, er jo nettopp det bylivet. Å lage Oslo sentrum til en tilgjengelig sentrum, det mest tilgjengelige sentrum som noen hovedstad er. Noter det her, folkens. Noter det ned. Og hvis ikke det blir tilgjengelig, enda mer tilgjengelig enn her nå, så vil jeg at alle kommer og rister meg, for at det er ekstremt viktig at når vi snakker om en tilgjengelig og byliv, så er det tilgjengelig for alle, og da handler det om universell utforming blant annet. Men Kristel, vi må litt tilbake til liksom arbeidsdelen. Mm. Og Yngvar, som kom fra NAV her før i dag, han snakket om at liksom, holdningskampanjer var ikke nok, sa han. Mm. At vi hadde redd på holdningskampanjer i alle år. Jeg er kanskje ikke så enig med han. Jeg tror at holdningskampanjer er veldig viktig også. Men altså, han sa at kunnskap hos arbeidsgivere, kunnskap, og da tenker jeg på deg da, og ikke minst i forhold til da staten, er det nok kunnskap om dette området blant statlige ledere og mellomledere og så videre og så videre? Nei, altså, jeg tror ikke det å være statlig leder er liksom at de er de er en rase for seg selv. De er nei, det håper jeg ikke. Tror jeg ikke de er. Altså, de har de samme mangler som eventuelt ledere har andre steder. Men jeg tror det er viktig med holdningskampanjer, det tror jeg, men det er enda viktigere å gjøre det. For vi kan ha veldig mange fine, glansede holdningskampanjer på flotte brosjyrer som sier at men dette går på menneskelige og personlige erfaringer. Det er først når du har samarbeidet med noen som du trodde var at det kunne bli komplisert, eller du har ikke fått med deg hjelpemidlene, eller du visste ikke hva det var, og så får du en personlig erfaring som sier at dette var jo ikke så vanskelig som jeg trodde det var. Mm. Og når du har den personlige erfaringen, så forteller du det til andre at du hadde denne personlige erfaringen. Og det er det som er det viktige holdningsarbeidet. Og det får du ikke ved glans og brosjyrer. Du får det ved at noen har en personlig erfaring hva dette faktisk betydde. Og jeg synes at dette her, om det dreier seg om flyktninger eller om det dreier seg om funksjonshemmede, så tror jeg det er akkurat den samme mekanismen. Og det som er viktig da, det er hvordan klarer vi å bygge ned disse barrierene som jeg beskrev, slik at flere mennesker får den erfaringen. Ja. Og så tror jeg, altså Arne sa jo, forbundslederen vår, sa jo dette med at kanskje har vi også kjørt oss litt fast da, i en eller annen grop og tenker at sånn har vi ment i alle år, og sånn skal vi alltid mene, og sånn skal det være. Men hvis du... Jeg tenker at det han sier, altså, men jeg tror jeg er veldig riktig, det er at hvis dere på en måte da blir fremsatt som en sånn der, ja, men vi må ha det og det og det og det og det og det og det, og hvis ikke vi får det og det og det og det og det og det, så kan vi ikke jobbe. En naturlig konsekvens av det når du sitter på arbeidsgiversiden, det er at, oi, var det så vanskelig? Nei, da tror jeg ikke jeg tar sjansen. Skjønner du? Så det der er det blir en slags funksjon av hverandre, dette her. Det er derfor jeg synes det er så viktig, og det håper jeg Yngvar sa i dag når han var her også,
å ha breie generelle ordninger som ikke deler dette opp i masse småsekker, men som gjør at vi får en generell, universell utformet tilrettelagt system som tar høyde for alle de ulikhetene som også finnes innenfor deres organisasjoner, og som har like mange forskjellige utfordringer som folk flest har. Men han sa, han sa jo også at altså hvis du ser på i dag så finnes det altså ut, altså det var det over 50 ulike tiltak, ikke sant? Overalt i bøtter og spann. Og så har får en politiker en idé, ikke sant? Og så fjerner man en, men så oppretter man kanskje to nye ideer, og sånn fortsetter og fortsetter. Men hvis du får tør liksom, jeg vet ikke om du er vant til å spå. men hvis du skal prøve å spå litt grann om fremtiden, hva tror du hvordan har du noe tro på at vi vil få flere funksjoner? Og nå helt ærlig, har du noe tro på at vi vil få flere mennesker med nedsatt funksjonsevne ut i arbeidslivet? Hvis jeg skal svare litt sånn som ikke bare blir glasskule, men som blir litt sånn statistisk fremskrivning, for å si det sånn, så vet vi jo at i 2026, ja, altså det er så spesifikt som i 2026, så øker antall 80-åringer i Norge dramatisk. I 8 av 10 kommuner i dag så er det fødselsunderskudd. Husk på det, 8 av 10 kommuner så er det fødselsunderskudd. Jeg var jo fylkesmann i Oppland, og i nesten alle de litt perifere kommunene så er det ganske sterk befolkningsnedgang, samtidig som andelen eldre øker. Sånn at hvis du bare ser på de, så kan du si at i fremtiden, til tross for at vi får arbeidsinnvandring og flyktninger, så har vi behov for hver eneste arbeidstime vi klarer å fremskaffe i fremtiden. Og med det som et perspektiv, så bør det absolutt finnes rom for folk med nedsatt arbeidsevne i arbeidslivet. For det finnes en restarbeidskraft. Men jeg synes Geir har et ekstremt viktig poeng, fordi vi ser også at sammen med en funksjonsnedsettelse på en eller annen måte, så finnes det også en kompetansebrist der. Så det nytter ikke bare å drive med universell utforming hvis vi ikke samtidig sørger for at funksjonshemmede har den kompetansen som det arbeidslivet trenger. Ja, det tror jeg er helt, helt avgjørende. Og enhver krone må settes inn for å lage opplegg slik at man stimulerer til videregående, til høyskole, universitet eller hva man ønsker seg. Fordi at det er hele spørsmålet. Og det gjelder ikke om du sitter i rullestol eller ikke, det gjelder alle det. Hvis du ikke har kompetanse, så får du ikke jobb, eller har vanskelighet med å få jobb både nå og også i fremtiden. Vi har en arbeidsledighet nå på 140 000, den går forhåpentligvis ned igjen på sikt. Men det vet vi jo ikke, og det er klart at det som jeg også vil utfordre, og som vi snakket om i går på den debatten, det var jo dette med gründerskap. Altså det etablerer egne arbeidsplasser. Og det er jo et spørsmål man kan stille tilbake. Er mennesker med nedsatt funksjonsevne like flink til å skape egne arbeidsplasser som resten? Altså bor det like mange gründere inn i mennesker med nedsatt funksjonsevne som hos andre? Og i så fall, er det noe, hvis ikke, er det noen strukturelle forhold som ligger til veien for det? Eller er det noe annet? Fordi at jeg tror at hvis ikke jeg eller andre tenker at, som jeg sier til mine barn, noen av dere vil få fast jobb, noen av dere må skape deres egen jobb, det er helt sikkert sånn er det, ellers så vil dere ikke komme inn i arbeidslivet. Og sånn må nok alle mennesker i Norge tenke, og da igjen, det nytter ikke bare, tror jeg, og det gjør jo ikke funksjonshemmede organisasjoner heller, men kanskje i noe grad, og liksom rope på staten eller rope på andre. Man må liksom også tenke, hvordan kan vi skape arbeidsplasser, og tenk på alle de produktene som man trenger, for eksempel innenfor helseteknologi. Vi snakker i Oslo kommune at vi skal bruke fryktelig mange penger nå, og det skal vi, og det gleder vi oss til, innenfor helseteknologi. Altså, hvem er det som kan, om ikke teknisk mest om helseteknologi, men hvem er det som kan si mest om behovet og løsninger enn dere da, ikke sant?
Det sitter enorm kompetanse innenfor dette feltet, og da må man jo gjøre seg adekvat for de selskapene som skal utvikle helseteknologi, og være, ha kompetanse på det å søke jobb også. Det er en egen kompetanse det. Men jeg født optimist, så man kan, jeg vil jo ikke stå og si at jeg ikke tror at det går bedre i fremtiden. Jeg tror det går fremover. Mm. Samfunnet blir mer universelt utformet, håper jeg. Teknologien vil hjelpe til, og at det blir lettere, og kanskje flere støtteordninger på universitet og høyskoler, slik at mennesker med nedsatt funksjonsevne får den kompetansen som trengs. Men Geir, når vi skulle lage denne konferansen her, og drev og tenkte litt, og så videre, så først og slåst er jo at vi kanskje må invitere byråden, for i Oslo har man liksom nesten en egen byråd for funksjonshemning av Marte, men så tenkte jeg at nei, dette her er jo arbeid, det her må vi jo ha med deg. Ja. Og så har vi jo allikevel, så hører vi i går, så ble du liksom introdusert som mangfoldsbyråden, eller om du introduserte deg selv som det, eller vi lurer på litt foran på liksom din portefølje, den er jo ganske stor. Den er veldig, klarer du å fokusere på inkludering og mangfold like mye som arbeid og det er penger i året liksom? Det må jo andre vurdere med greier. Men mitt ansvarsområde, det er næringslivet. Altså at Oslo kommune skal være en god vertskapskommune for næringslivet. Og så er det eierskapet. Oslo kommune eier fryktelig mange ting. Alt fra store energiselskaper som Eko og Hafslund til Klemmensrud-anlegget, til andre typer selskaper. Masse innenfor eiendom, omsorgsbygg og så videre. Så vi eier fryktelig mye rart, og det er mitt ansvar at de selskapene drives ordentlig og skikkelig og sånn. Og så er det mangfoldet. Og da har jeg sånn det overordnede ansvaret, for akkurat som du sier, Inga Marte er jo nede i helsesystemet og ute i bydelene med tiltakene, men mitt ansvar blir da å koordinere alt som har med mangfold å gjøre. Og det prøver jeg så godt jeg kan. Men når jeg snakker med pressen, hvis det er for eksempel noe med flyktninger, så blir jeg kalt flyktningbyråd. Mm. Uansett hva jeg sier at jeg er. I går så var jeg og snakket om arbeidsliv, da var jeg arbeidslivsbyråd. Og ikke sant, hva jeg er i dag, det vet jeg ikke. Så det er, jeg prøver å kommunisere da. Ja. Men jeg må, hvis jeg får lov til det, jeg var i England. Innen politikk har jeg lært, så forkorter man jo alt, ikke sant? Så min avdeling heter NOE. Næring og eierskap. Det ble vært en M også der, mangfold, men det ble liksom noe, det var så vanskelig, så noe. Og da ble jeg presentert i England de sa minister, det er også feil da, men minister for something. Og det var helt vanskelig å forklare hva det var for noe. Ja, men dere, tusen takk, vi nærmer oss faktisk, det går jo tiden bare fyker. Men vi må bare si to ting, for nå får vi hvert øyeblikk Magnhild, som er regionleder her i Oslo, skal få lov til å takke av. Men jeg må bare si at rundt på bordene her så har man da fått to merkevarer som vi er veldig stolt av i Handicapforbundet i Oslo. Det ene er Oslo Funker, som er vårt debattforum, som vi har to ganger i året, som jeg vil anbefale alle å besøke. Og så har dere fått jeg hadde ikke så mange igjen, men jeg skal selvfølgelig sørge for at vi lager flere, men vi har Stopp Hatprat-bøtten. Fordi at Norges Handicapforbund i Oslo, vi er sekretariat for Stopp Hatprat-bevegelsen i Norge. Som vi er veldig opptatt av. Og jeg tror også i arbeidslivet så har man, vi har snakket dette med holdninger, hvor viktig det er å være mer mangfoldig oppe i hodet sitt, tror jeg. Være rausere, tørre å tenke litt større og annerledes. Og at vi alle sammen sier nei til å si stopp hatprat i sosiale medier og andre steder. Ja. Jeg bare tenkte jeg skulle si, altså i forhold til sånn holdningsarbeid, igjen når jeg ser Torstein her, fordi at det kommer jo fra samme region. Det er dialekter? Ja, jeg kommer jo ikke derfra, jeg kommer fra Oslo, men jeg har nå bodd på Biri i 25 år. Jeg husker jeg overbeviste styret i NHO Innlandet til å sponse Torstein sin Amerika-reise og lage film. Ja. Ja. Da var NHO med og betalte 50-60 000 for den filmen, og jeg husker at jeg fikk en del spørsmål, hvorfor i all verden så ikke gjorde du det? Og så tenker jeg, jo, fordi at nettopp den filmen viser hvilket potensiale som kan ligge i noe som man, i en person som man egentlig ikke tenkte kunne gjøre det. Så den filmen, Torstein, har vi brukt veldig mange ganger i næringssammenheng etterpå. Så tusen takk for muligheten til å vise den, og litt stolt over at jeg klarte å overbevise disse næringslivsfolkene om at det var riktig bruk av 50 000 kroner. Men det er holdningsarbeid, tenker jeg.
i sån i lite sån praktisk retta gör mål. Så jag tackar dere to och så har du gitt penger til dere selv igjen? Nei. Det sånn vi gjør organisasjonslivet. Nei da. Ja. Norges Handicapforbund Oslo, vi har altså gitt 5000 kroner til organisasjonsinternasjonale arbeid på vegne av gjester og innledere i dag, som en takk for innsats. Norges Handicapforbund vil vise solidaritet med funksjonshemmede i fattige land og støtte dem i kampanjen i kampen de kjemper.